Da står vi foran en uopprigget Teva. Skroget har vi der. Roret er satt på. Kjølen ligger og bor. Her har vi en toppmast, en bunnmast og en bom. Seilen har vi pakket litt bort her. De kommer vi tilbake til. Når vi skal rigge Fevaen fra bunnen, så kommer vann i en egen pakke. Vi setter man på med den sjakkeren, som er halvmåneforma her oppe. Og månen peker oppover, og den rette delen nedover. Så her ser dere at disse skal da spres pent ut på hver sin side av båten. Flokketallet, det skal festes i samme øye på masten. Og det er med en, kall det en tausjakkel. Vi følger med et kort svart og gult tau som dere bruker. Surr det gjerne to ganger rundt øyet. Det er med på å hindre at det ryker fort. Men på Fevaen er det en del som ryker, så er det gjerne denne tausjakkelen. Så den bør man sjekke 3-4 ganger gjennom sesongen. Begynner man å se at det fliser seg opp her, så er det bare å bytte. Jo før, jo bedre. Begynner å flise seg, så ryker det i løpet av en trening eller to. Når dette er vel på, så tar man toppmasten. Og trer inn i bunnmasten. Så at det blir pent masteskinnet spor her. Det som er en grei opplysning, har dere flere båter i foreningen, så er det sånn at en bunnmast hører til en spesiell toppmast. Så når du rigger ned for en sesong eller skal på tur, så ikke bland riggene til de forskjellige båtene. Så har vi her tredje storskjærsfallet. Det er veldig enkelt. Det tres bare gjennom det øyet i toppen av riggen her. Og når masten ser ut som den gjør nå, så er den egentlig klar for å settes opp. Før man setter opp masten, så skrur man på blokka til genakkeren i det øvre øyet her på masten. Og før du setter opp masten, så trer du også gjennom genakkerfallet. Det genakkerfallet er ferdig tredd fra fabrikken, inne i båten. Men dere må også huske på å tre det i her, før dere setter opp masten. Hvis ikke, så må dere klatre. Det pleier å gå dårlig. Eller velve båten når denne masten er oppe. Men det er mulig. Når vi setter opp masten, så gjør vi det på denne måten her. Vi trer den i bakfra. Ned i foten. Sett. På forhånd har vi åpnet den porten her. Passe på at du ikke klemmer noe tau inn i denne åpningen. Så er det bare å skyve på plass. Siste biten, når du reiser den opp, så kjenner du at den synker ned en centimeter til ned i mastefoten sin. Så er det å lukke porten. Og tre i den porten. Der. Det er litt forskjellige systemer på Fevaene, men her er det bare, da, kall det en mutter som du skrur på båten under her. Skru
den gjerne til sånn at det blir litt drag på den. Sånn at porten setter seg godt fast i båten. Sånn. Når man har fått opp riggen, det å sette på sidevantene. Da en grei base trim på Fevann, det å sette på vantet ned til det tredje rullet fra bunnen. Så da tar man vantet ned, trer i bolten, og setter på splinten bak. Da har vi kommet til det andre sidevantet, og da kan det være litt vanskelig å få plassert det ned alene. Da lønner det seg å ha en kamerat som kan stå og trekke storseilsfallet bakover, sånn at masten bøyer seg. Da må vi trekke litt til. Og først da blir det enkelt å sette også denne siden på det tredje hullet fra bånd. Da har vi fått på sidevantene, og da gjør vi klar fokka. Vi kan begynne med skjøte. Det på en måte gjennomgående. Så man trer det i fra den ene siden. Og trar det direkte over på, styr på siden av båten her nå. Gjennom der. Og trekker det med foran masta. Da har vi begge endene på skjøte foran her, som vi skal feste i klubordet på fokka. Så da tar man trer gjennom den. Bruker en pålestikk her. Strammer til skikkelig, for fokka blir ofte stående og rister og slår mye, og da det lett at knutene går opp. Så derfor må man stramme denne skikkelig. Så trer man den andre skjøte enden inn her. Med en ny polestikk. Og det samme her også. Vi ser nå, har vi valgt det midtre hullet på dette som heter klubordet. Det en grei sånn base trim. Hvis det blåser mye, særlig lette seilere som skal ut og seile i mye vind, kan velge den nedre. Da vil du få en fokk som åpner litt mer, og båten blir lettere å ri ned og kontrollere. Den øvre det ikke noe vits i å bruke for fevaseil. Så det base trim på midtre. Mye vind for lette seilere nedre. Da har vi kommet til hvordan vi skal feste fordelen av fokka ned i båten. Den skal festes i denne bøylen. Og det gjør man på følgende måte. Tre tauet igjennom, så det en sånn ekstra webbing løkke her. Så du trer den lista som kommer fra fokka igjennom. Og dette her viktig. Her syndes det mye. Her skal fokka så langt ned mot denne bøylen som mulig. Så fester man med halvstikker her. Sånn. Som jeg var inne på i stad, det blir veldig mye risting og slag på fokka. Så ta gjerne og legg mange halvstikker. Og så avslutter dere med elektrikerteip rundt her. Da vil fokka sitte langt nede, veldig viktig, samtidig som dette sitter og ikke løsner i mye vind. Da har vi kommet til toppen av fokka. Dette relativt enkelt. Tre bare fall igjennom. Og slår en pålestikk her. Så, den sitter. Så trekker man fokka opp.
Og her kommer vi til et triks. Se, her det slått en løkke på fallet. Og det gjort for at vi skal få en utveksling. Så da legger man fallet nedenfor kryssholdet. Så trer man fallet opp og gjennom I den løkka. Og da blir det veldig mye lettere for både seilere og eventuelt voksne som hjelper til å stramme skikkelig. For da kan du bare legge på kroppsvekten ned her. Og dette viktig. Fokka og fokkefallet, det samme som forslaget på større båter. Så her strammer vi hele riggen. Så her det, med en gang det blåser en 5-6 sekundmeter, så det bare å legge seg på. Og få dratt til skikkelig. Da trekker man masten fremover, og ser man da spenner man opp riggen. Og dette som sagt, dette viktig, og det som litt rart, det eller dumt, det at det ofte de lette, uerfarne seilerne som seiler med veldig slakke rigger, og man får mye sideveiskrefter. Det de som trenger krefter som virker I riktig retning, og det får man først hvis du har dratt på skikkelig med fallspenning. Så fester man fallet nede på kryssholdet og kveiler sammen resten av fallet og putter det ned I fallposen så at det ikke kommer I veien når du skal ut og seile. Da har vi kommet til genakeren og da begynner man med det hjørnet hvor det merket tack. Tack-hjørnet. Det altså det hjørnet som skal festes ned I genakerbommen. Det kommer en lisse ut av genakkerbommen. Eller spyd heter det. Og her så fester man seilet med en pålespikk tett ned til den knuten som bundet fra verftets side. Så, og strammer til skikkelig. Det var den enkle delen av det. Så kommer vi til det vi kan kalle et lite stemoment. Det å få tredd det vi kaller for retrievelinen. Den du skal dra I for å få dratt genakeren ned. Den kommer ut av denne åpningen på båten I baugen her. Den tar du med dere. Til den malja som sitter I seilet her nede. Så man sjekker litt høyere opp I genakken, så det et webbingkryss på den ene siden. Og her ser du, her det på undersiden av seilet. Så da må vi tre retrievelina gjennom seilet så at den kommer på den siden hvor vi finner dette webbingkrysset før man trer og skal feste fallet I dette webbingkrysset så trer man på en sånn kule på retrievelina. Så, den der rett og slett for å hindre at når man trekker genakeren ned mot den malja der, at ikke knuten skal gå gjennom malja. Så den kan egentlig bare henge løst her. Så trer man faller gjennom
Jönköpingkrysset. Så setter man et pålestikk cirka 3 centimeter nedenfor Webbingkrysset. Sånn, og da ser vi at hvorfor vi ikke knyter det helt tett opp til her, skal jeg vise dere nå. Når genakeren skal ned, så kommer den ned, skal ned her, og da er det bedre at det dannes et liten spiss som er lettere for å entre, enn at man drar med seg hele seilet inn over kanten her. Så derfor skal det være litt avstand. Det er først da man får skapt den lille spissen som er lettere for å entre inn i båten. Da har vi kommet til fallet, og det, der er det merket head i seilet. Sånn. Da må vi passe på å ta tak i fallet. Da skal vi feste fallet i toppen av genakeren. Før du knyter fast fallet, så må man sjekke at genakerfallet løper fritt på framsiden av alt oppover i riggen. Det er fri bane fra knuten du skal sette nå, helt opp til blokka hvor genakerfallet går inn mot masten. Og man vet det, så kan man sette et pålestikk her. Sånn. Da har vi kommet til siste punkt. Her er skjøtet festet i den enden av seilet, det hjørnet av seilet hvor det står klu. Og da har vi rett og slett tatt skjøtet gjennom og sørget for at man har halve skjøtet på hver sin side ut her. Så. Tre man skjøtte gjennom på styrbordssiden der, og tilsvarende på styrbordssiden av båten. Og så er det viktig at disse to endene av genakkerskjøttet knytes sammen. Kan man knyte med forskjellige knuter, men en båtmannsknop, kanskje til og med en sikring. Det er veldig bra. Sånn. Da har vi festet genakeren i alle hjørner. Vi har dratt retriever-linen riktig gjennom. Og da kan vi bare trekke hele genakeren inn i båten. Det gjør vi her. Slipp ut tauet av knytet der. Og trekk der. Forsvinner genakeren inn i båten. Da skal vi sette på bommen for å klargjøre til storseilsheising. Bommen klikker man bare inn på masten foran her. Så setter man på kicken. Det gjøres enkelt med å bare åpne og lukke denne bolten der. Sånn, da sitter den. Og så er det bare å finne fram storseilet og forberede det til heising. Så vi går igjen til det. Det finnes litt forskjellige systemer på innfestningen av akterkanten av seilet her. På denne så er det en veldig enkel sak, en kule. Noen har en sånn velcro-sak, og andre har metallbøyler. Det er relativt enkelt å få det der riktig. Sett på den, så trer man på uthalet.
Det gjør man bare enkelt ved å tre tauet gjennom øyet. Gjennom alle igjen på seilet. Ta den ferdig spleisa ringen rundt bommen der. Da blir det seende sånn her ut. Bare vrir det til ringen. Da har vi kommet til at vi skal tre på Cunninghamen. Det gjør vi enkelt bare ved å tre Cunningham-tauet gjennom malja på seilet. Ned igjen i dette hullet i ringen som sitter ved masta der. Og så ned i klitet her. Det finnes båter som har utveksling for Cunninghamen også. Det på Fevann egentlig ikke noe vits i. Prøv å holde det så enkelt som mulig med et tau som går direkte ned i klitet der. Vi skal feste storseilsfallet, så gjør vi også det med en pålestikk. Da det viktig at knuten kommer tett inn til seilet som mulig. Pass på å stramme den godt inn der. Og det ikke blir noe avstand mellom knuten og seilet. Sånn. Så hvis du setter knuten høyre opp her, så vil man ikke få seilet helt opp i toppen av masten. Derfor helt ned til seilet. Setter man seilet inn i sporet, da det bare å sette opp. Nå skal vi feste, når vi vel har dratt seilet helt opp i toppen, så skal vi feste fallet, og det gjøres med et åpent klit helt i toppen der. Det må det fallet hentes fra forsiden. Klemmes inn i det åpne klitet. Den måten strammes til godt. Så lønner det seg å ta med seg fallet bak sidevantet. Så at det blir en mer visning og mer trøkk inn i klitet. Og stramme til der. Da sitter seilet toppen. Vi har kommet til en litt viktig sikkerhetsmessig ting. Det at man, når man har dratt opp storseilsfallet, fester det med disse små åpne ringene som følger med. Sånn. Slik at fallet holder seg inntil masten. Så ikke det blir sveivende rundt, og at ungene, seilerne, kan feste seg i fallet på noen måte. Og igjen, så tar man det man har igjen av fall, kveiler sammen, og får det ut av veien ved å putte det opp i fallet her. Da skal vi tre i storseilsskjøte. Og da tar man enden av skjøtet gjennom blokka, i senteret av blokka der, knyter en liten knute. Da tar man andre enden gjennom den blokka som sitter i hanefoten på båten. Sånn. Og da tar man den direkte rett opp i blokka der igjen. Strammer til. Trer man det mellom bommen og denne webbinglina som sitter poppa fast. Gjennom den siste blokka som sitter på bommen. Og ned i tikketallet på bommen. Sjekk at du får skjøtet i riktig vei. Sånn at det tikker når du trekker til deg skjøtet. Avslutter alltid med en åttetalsknute i enden av skjøtet. En.
Avslutningsvis så tenkte jeg skulle komme med noen trimtips, og særlig til lettere seilere. Fevann kan ofte virke kraftfull, så det gjelder å kunne triksene for å bli kvitt krefter. Jeg var allerede inne på at man skulle stramme fokkefallet mye. Det gjør vi for å ha et stramt forslag. Videre, når det gjelder storseilet, så er det viktig at vi flater ut det godt nok med uttale. Så før man drar ut på fjorden, lette seilere, dere kan bare stramme til. Så mye at dere får en pølse gående langs med bommen utover her. Da er du kvitt en masse krefter allerede. Og får en båt som enklere å håndtere ut på. Videre så går det an å stramme kønningen her med relativt mye. For å trekke busen i storseilet litt lenger fremover og få en mer velbalansert båt på kryssen. Og dette kan dere gjerne gjøre faktisk før dere går ut på. Sånn. De triksene, sammen med muligheten for å sette fokkeskjøtet i det nedre hullet på flybordet, det viktige elementer for å kunne få en feva som artig å seile, lettere å beherske, og som da blir morsommere å seile. God tur, lykke til!